Sí, estoy un poco asustado. No, no va a ser bien. Ja, det var det. Ja, det var det.
Buenas noches, mi nombre es Gustavo Illescas, quiero aclarar que no soy dirigente social, soy antropólogo, soy analista político e investigador social, y desde esa perspectiva quiero presentar mi postura. Alle sammen. Mitt navn er Gustavo Gjeskas. Det første jeg gjerne vil understreke, det er at jeg er ikke leder for noen sosial bevegelse. Jeg er antropolog, jeg er analytiker, jeg forsker på sosiale forhold,
Og det av denne årsaken jeg å presentere i dag, og det den bakgrunnen jeg også snakker. Y bueno, hay muy poco tiempo y no voy a entrar a detalles sobre el modelo financiero global, que al final es lo que está detrás de las inversiones que se mueven en todos los países y fundamentalmente de lo que se moviliza a nivel económico del norte global hacia el sur global, pero sí tratar de analizar y entender la perspectiva concreta de Northfund en Centroamérica y si es posible en Latinoamérica. Det ikke nok tid på denne debatten her til å gå inn i detaljer om det globale finansmarkedet, om hvordan finans fungerer i verden i dag. Det som egentlig bak det ser på som investeringer i dag. Vi har ikke tid til å gå inn da på dette her som transaksjoner fra nord og til sør, altså denne verdens, eller finanskapitalen. Men det jeg skal prøve å gjøre er å analysere situasjonen spesifikt når det kommer til Nordfund i Mellom-Amerika, eller i Guatemala i Mellom-Amerika, og hvis det blir til USA og Latin-Amerika. Bueno, quizá la primera valoración es que Nordfund define a sus contrapartes a partir de beneficiar o impulsar las pequeñas y medianas empresas, las PYME, como se le conoce allá. Det første vi kan slå fast, eller sånn Nordfund jobber, det de gjør, de skal definere sin motpart, hvem det er de investerer med, hvem det er som skal motta støtte, hvem det er de skal gi støtte til, så er det små og mellomstore bedrifter. Y bueno, eso según lo que he entendido lo pueden hacer de manera directa o indirecta. De manera indirecta, por ejemplo, es como pues más de la mitad del rubro económico de Northfund va destinado a la banca privada, bajo el argumento de que esta banca privada luego va a prestar o va a dar ayuda técnica para pequeñas y medianas empresas, es decir, directamente no va a una pequeña o mediana empresa. Y la forma directa es, en efecto, sí financiar estos pequeños y medianos proyectos. Så det to måter Nordfund investerer på, eller bruker pengene sine. Du kan si at det både direkte og indirekte. Rundt halvparten av det som da indirekte investeringer går til private banker, der man igjen ser at bankene skal investere i de små og mellomstore bedrifter gjennom lån. Og så har du det som direkte investeringer, som da direkte investeringer i de små og mellomstore bedriftene. Pero más allá que eso es tratar de entender cuál es el modelo de desarrollo que Northfund está apoyando, no tanto hablar de cantidades de dinero que se movilizan, sino cuál es el destino de ese dinero. Y en ese sentido, pues se observa, por ejemplo, en el caso guatemalteco, que hay muy poco análisis de la situación social y política de los territorios hacia donde se destina este dinero. Lugares donde, por ejemplo, proyectos hidroeléctricos pueden generar conflicto porque hay comunidades en contra. Entonces, da la impresión que hay una perspectiva meramente económica o numérica o econométrica de la realidad y sin observar problemas antropológicos que hay en los lugares. Så mer enn å skulle gå bak, altså forstå denne utviklingsmodellen som denne finansieringen bygger på. Vi skal heller ikke snakke om altså, hvor mye antall penger det som går enten til det ene eller til det andre. Det som er viktig å se på er hva det som er formålet med disse pengene her. Og hvis vi går inn på Guatemala og begynner å se på hva som er kriteriene eller hva som er utgangspunktet for investeringene, så ser vi at det er lite sosial og politisk analyse og forståelse av hvilke territorier eller hvilke områder man opererer i. For eksempel så kan man se på investeringer i vannkraft som forårsaker eller kan forårsake konflikter med landsbyer, områder som er imot at disse prosjektene her kommer. Så det vi ser er at disse perspektivet til investeringene handler først og fremst om nummer. Altså det er, han bruker et uttrykk, altså økonometriko, så det er først og fremst nummer som er utgangspunktet for investeringene. Mens man mangler da de antropologiske perspektivene.
¿A qué voy con eso? Eso lo desconozco y eso sería importante que se pudiera aclarar esta noche. Pareciera que solo nos estamos guiando por cuál es el Producto Interno Bruto de un país, cuál es su estadística de pobreza y en ese sentido de decir, bueno, aquí se necesita un apoyo en inversión. Hasta ahí vamos bien en el planteamiento. El problema es, ¿cuál es el modelo de desarrollo que se está impulsando? En el caso energético, por ejemplo, en el caso guatemalteco, o sea, Norfund dice que una premisa fundamental para el crecimiento económico y el desarrollo de un país es inyectar capital a energía eléctrica. ¿Sí? Sin embargo, no se está analizando que en el caso guatemalteco hay una sobreproducción de energía. Al punto de que más del 8% de la energía que se produce en Guatemala se exporta a Centroamérica. Y hay más del 9% de población, o sea, más del 9% de la población en Guatemala no cuenta energía. Es decir, no estamos ante un modelo que esté privilegiando llevar energía eléctrica a las comunidades, sino más bien abastecer mercados internacionales de energía, fundamentalmente de la industria. En Guatemala, en Guatemala los mayores consumidores de energía eléctrica son las minas, es la minería a cielo abierto. Entonces, mientras hay comunidades que no tienen luz, se está buscando que haya empresas mineras que tengan esa energía. Noe jeg ikke kjenner til her, men som vi håper kan bli avklart i løpet av denne debatten her, og det er det som er grunnlaget for investeringene til Norfund. Det kan virke som man kun går etter bruttonasjonalprodukt i landene, at man ser på statistikker for fattigdom, og at man utifra det gjør valg om investeringene. Og til hit så kan vi si det er greit, men vi må se på denne utviklingsmodellen. Hva er det slags utviklingsmodell som er grunnlaget for disse investeringene her? Og hvis vi da ser på energimodellen i Guatemala, så ser man at en av prioritetene til Norfund er å sprøyte inn pengene i energiproduksjon av energi. Og dette her er fordi man ser på det at produksjon av energi, økt energiproduksjon, fører til økt industrialisering, og at det er grunnlaget for en god utvikling. Mens faktum i Guatemala er at man produserer for masse energi, man produserer mer energi enn landet faktisk forbruker per i dag. Så 8% av den energien man produserer i Guatemala blir eksportert, altså man har en overproduksjon, samtidig som 9% av befolkningen ikke har tilgang til elektrisitet. Så dermed kan du si at dette er en energimodell som favoriserer eksport, det favoriserer et marked, og det favoriserer industrien og ikke folk flest. For eksempel gruvedrift har et veldig stort energiforbruk, og man ser at man da prioritere å investere i energi til for eksempel gruveprosjekt framfor folk. Quiero aclarar que pues yo no vengo a hablar aquí de los beneficios de Norfund, porque eso pues, primero le toca a la persona que está a mi izquierda, y segundo, yo quiero hacer esta crítica para ver las cosas que hay que mejorar en esta lógica de inversión. Yo no estoy cuestionando la necesidad de cooperación económica norte-sur, sino más bien los destinos y las utilidades de esa inversión. En ting som jeg vil understreke her, det er at jeg kommer ikke hit til denne debatten her for å snakke om fordelene med investeringene til Norfund, for det vil jeg overlate et eller annet som sitter til venstre for meg, som kjenner Norfund og kan snakke om det. Det jeg også vil understreke er at jeg vil heller ikke stille spørsmål til EK for å være kritisk til selve samarbeidet mellom Nord-Sør, men at man må se på hvem det er man gir disse investeringene til, og hva som er formålet. Bueno, por ejemplo, en cuanto al... Ahora estoy hablando del rubro energético, pero quisiera hablar un poco del rubro financiero a través de leasing, que es estos contratos de arrendamiento con opción a compra. Yo no sé cómo opera esto en Noruega, pero en Guatemala una de las empresas que apoya Norfund, que se llama Arrend, ofrece estos servicios, pero básicamente es para poder arrendar maquinaria que sirve para los grandes negocios industriales como los ingenios azucareros. O sea, volvemos otra vez al debate del destino final de esas inversiones. Y fundamentalmente que cuando tú estás bajo el modelo de leasing,
En Guatemala, tú dejas de pagar el impuesto sobre la renta. Entonces, estamos hablando de un modelo de financiamiento que está fomentando que no se paguen impuestos. ¿Sí? Entonces, yo no sé si en Noruega esto es igual, pero en el caso guatemalteco, el leasing es tan bueno para la industria porque te permite dejar de pagar el impuesto sobre la renta. Porque tú no compraste el bien, simplemente lo estás arrendando, pero cada año te dan nueva maquinaria, que lo que hace es mejorar los procesos de extracción de valor. Jeg har sagt litt om investeringer i energien. Jeg vil også si litt om investeringer i finanssektoren. I Guatemala så investerer Norfund i leasingselskaper, altså selskaper som leier ut utstyr som gir underkontrakter. Jeg vet ikke hvordan dette her foregår i Norge, hva som er reglene her, men i Guatemala så investerer Norfund i et selskap som heter Arend. Arend dedikerer seg til å leie ut jordbruksmaskiner til industrijordbruket, for eksempel sukkerplantasjer. Så det jeg stiller spørsmål til her, det er altså det man ser på hvem det er man investerer, og hvem det er man støtter i denne utviklingsmodellen her, hvem sitter igjen med fordelene til slutt. Fordi at med denne leasingmodellen, som den er i Guatemala, så betaler du ikke skatt når du leier ut, eller når du leier inn utstyr. Altså, du er ikke eier av jordbruksmaskiner, da betaler du ikke skatt. Så det å investere i utleieselskap som er rent, gjør at du også undergraver det faktum at, eller vet ikke om du undergraver det, men altså at folk da ikke betaler skatt på det de leier. Dermed vil du leie ut nye maskiner hvert år, og gjennom det her da, på en måte, skape profitt til leasingselskapet som ikke betaler, ja, at man mister skatteinntekter. Bien, y parece que, digamos, en estos circuitos globales de financiación, como repito, no da la impresión de que no se están analizando los contextos y no solo los flujos de capital. Y se sabe de un proyecto que estuvo apoyando hace algunos años Norfund, que es el proyecto de Hidro Santa Cruz en Guatemala, una hidroeléctrica pequeña, pero no comunitaria, en el sentido que la electricidad no va para la comunidad, sino va para abastecer el mercado industrial nacional e internacional. Guatemala es el principal exportador de energía de Centroamérica. Parece que ya se retiraron de esa inversión. Sin embargo, en 2015 Norfund adquirió el 30% de las acciones de Globeleq. Si no estoy mal, me corrigen. Globeleq es una empresa británica de energía. Y en Centroamérica crearon desde el 2010 Globeleq Mesoamérica Energy, GME, y esta empresa, junto con otros fondos de capital privado que están asentados en Nueva York, están financiando también otros proyectos hidroeléctricos en Guatemala. Tal es el caso de la hidroeléctrica Hidro Santa Rita, que ha tratado de imponerse a base de violencia, al punto que hay dos niños asesinados en ese proyecto. Entonces, ¿cómo cuando una comunidad quiere fiscalizar a una empresa para exigirle cuentas sobre la violencia que está ejerciendo sobre el territorio, se pierde entre la maraña de financistas y alianzas comerciales que hay? Y yo no sé si al revés Norfund toma en cuenta eso para invertir en nuevas alianzas financieras. Så det vi ser, ikke sant, er denne globale handelen, denne globale finanssystemet, hvor du har ulike kontekster og du har ulike strømmer med kapital. Og du ser at det viktige for Norfund på det grunnlaget er denne kapitalstrømmen. Når vi snakker om Guatemala konkret i forhold til energisektoren og investeringer i vannkraft, så investerte Norfund i et prosjekt som er kjent som Hidro Santa Cruz. Et vannkraftprosjekt som ikke er blant den største, men det er heller ikke et såkalt community-prosjekt. Det vil si at det er ikke energi som blir laget der fra det vannkraftet som går til folk i nærområdet, men at det går til industrien, altså det går til markedet. Og nå må vi huske at Guatemala er den største eksportøren av energi i Mellom-Amerika.
Senere så har Nordfunn, i hvert fall til det jeg vet, så har de trukket investeringene sine fra dette prosjektet i Santa Cruz. Men i 2015, i hvert fall ifølge den informasjonen jeg har, som kanskje kan bekreftes her, så kjøpte Nordfunn 30% av aksjen i et selskap som heter Global Lake. Dette er et brittisk energiselskap som senere, eller i 2010, skapte da den mellomamerikanske delen av dette selskapet her, som i dag er kjent som GNE, som er Global Lake Mellomamerika. Og dette selskapet tenderer å finansiere flere vannkraft i Guatemala, blant annet et vannkraft som heter Santa Rita, hvor det har vært situasjoner, hvor det har vært konfrontasjon med lokalbefolkningen, hvor blant annet to barn har blitt drept. Det som oppstår i sånne her type situasjoner, ikke sant, hvor det oppstår konflikt med lokalsamfunnet, er at lokalsamfunnet krever rettferdighet eller krever oppklaring, men det kan måtte bli mistet i konglomeratet eller i disse ulike selskapene som investerer. Hvem er det som er ansvarlig? Så, ja, stille spørsmål til Nordfunn, altså hva vet man om disse situasjonene her, og hvilke kriterier, eller hvordan påvirker det det, hvordan Nordfunn investerer? Bien, y para terminar, tal vez contextualizar que Guatemala, en Guatemala la clase media es muy, muy pequeña. Hay una clase alta sumamente poderosa y la mayoría de la población pobre. De hecho, somos el décimo país más desigual del mundo. En ese sentido, programas como los de Nordfund pueden aportar a que crezca la clase media. Eso es fundamental. O sea, Nordfund sí pudiera estar aportando al fortalecimiento de una clase media, y el fortalecimiento de una clase media implica que haya una mayor igualdad social. Ahora bien, cuando uno empieza a ver si realmente se está apoyando a la clase media con estos proyectos de pequeñas y medianas empresas, y uno observa los nombres de quienes están ahí, se da cuenta que no. Se da cuenta de que estamos hablando de personajes, por lo menos en el caso guatemalteco, que forman parte de grandes grandes capitales, o sea, grupos ya consolidados de poder económico que no necesitan mayor ayuda más que acrecentar más su capital, y que entonces la pregunta que me hago es, ¿será que están, cómo hacen ellos para identificar a qué actores se les va a dar ese dinero? Y más pareciera que estamos ante un modelo de alianzas políticas, es decir, actores locales que pueden incidir en la política nacional para futuros proyectos de mayor envergadura. Entonces, ahí es donde ya no coincide esta visión de desarrollo de pequeña y mediana empresa cuando vemos a los actores reales que reciben este dinero. Med ett poäng, och det är att hvis vi ser på Guatemala och den ekonomiska situationen eller kontexten i Guatemala, så vill vi se att vi har en väldigt liten medelklasse, och vi har en väldigt den övre klassen har stor politisk makt. Så har du de flesta part av folk i Guatemala som är fattiga. Och Guatemala ligger på 10:e plats när det kommer till ekonomisk olikhet mellan folk. Det vill säga att Nordfund kan i princip, alltså som idé, kan stötta upp om att öka medelklassen i Guatemala, kan påverka positivt i den riktningen. Och för att göra det så måste man utviska olikheterna mellan folk. Men hvis man ser på grundlaget eller vad det är som är motivationen till Nordfund, det är att investera i små och mellanstora bedrifter. Men hvis vi går in och ser på vilka typer av bedrifter det är de stöttar i Guatemala, så måste vi gå bak och se på vilka ägare av dessa sällskapen, vem de är. Och vi kan identifiera namnen deras, och då ser vi att namnen, alltså ägaren till dessa största sällskapen eller de sällskapen som Nordfund investerar, det är de konsoliderade maktgrupperna i Guatemala. Det vill säga att vi investerar dem så ökar man bara ända mer deras kapital, alltså en grupp som allerede sitter med mycket makt och kapital vill bara få ökt sin position genom detta här. Så då ställer jag mig frågan till Nordfund då. Hvordan er det de identifiserer dem de skal, altså hvordan er kriteriene for å velge ut hvem de skal investere i, og hvem de skal investere med da. Og det fører meg til å tenke at når jeg ser på de navnene som er denne makteliten i Guatemala, og som også får disse fordelene gjennom investeringen til Nordfund, så stiller jeg meg spørsmål om dette her er politiske allianser, dette her er sterke politiske maktgrupper som igjen kan påvirke videre politiske diskusjoner i landet for senere investeringer.
Dermed så henger det ikke ihop denne ideen om å investere i små og mellomstore bedrifter, slik som er formålet til Norfund. Bueno, espero que estas valoraciones personales que hago sirvan para fomentar el debate hoy y también para tratar de diseñar mejores estrategias de colaboración norte-sur. Gracias. Så jeg håper at det er kommet med her, som er da med personlig, som kommer med disse her perspektivene her. Jeg håper at det kan være med til å skape debatt, og at vi fortsetter å se på hvordan man kan øke eller gjøre bedre denne forholdet eller samarbeidet mellom nord og sør. Tydelige utfordringer til Kjell Roland, så han ville sikkert ønsket å replisere allerede nå, men slik er det ikke. Programmet som arrangørene har lagt opp sier at nå kommer det en mer forskningsbasert kritikk. Vær så god, Mariell Strøm, jeg vet ikke om du vil bruke din mikrofon der borte, eller om du vil stå her, det kan du gjøre det. Social Impact Assessment, som er et redskap som man kan bruke for å gjøre minst mulig skade i de områdene hvor man skal ha investeringer. Så jeg har, det er tre poeng som jeg vil snakke om. Det første, altså det er de tingene jeg har lært veldig mye. Og det må jeg også ha en litt parentese her. Guatemala var et land som var, det var en veldig lang borgerkrig, over 36 år, og fredsavtalene ble signert i 1996. På det tidspunktet så var man ikke så opptatt av å få med seg næringslivet og privatsektor mer i fredsbyggen, altså i den langvarige og bærekraftige fredsoppbygging. Men likevel så var privat sektor i Guatemala involvert i fredsprosessen på en veldig spesiell måte, men en del av dem var interessert i det. Og det som jeg ønsker da å si er at den privat sektor i Guatemala er litt mer mangfoldig enn hva man, altså det inntrykket man får når man hører noen snakke om Guatemala. De er ikke helt enige hele tiden. De krangler veldig mye seg imellom. Og da tenker jeg at det er en viktig ting som vi burde begynne å gjøre i Guatemala, er å finne allierte i det private sektoren, i næringslivet, som vil og kunne jobbe for fredsbygging og for utvikling, for bærekraftutvikling. Sånn at det kunne eksistere en motkraft mot den mer konservativ delen av næringslivet, som har ansvar for mye av beklager min fransk, men fanskap i Guatemala. Da tenkte jeg at det er veldig viktig faktisk å finne disse allierte. Så jeg mener at investeringer i privatsektor kan ha
positive effekter for bærekraftig utvikling i utviklingsland. Men da må disse investeringer bidra til å bekjempe fattigdom. Og det er en av de oppgavene som Norfund har. Men det er veldig, veldig, veldig viktig å mene at man bekjemper ikke fattigdom automatisk med investering, fordi fattigdom er en flersidig problem. Det er ikke bare mangel på penger, det er også mangel på muligheter til å delta politisk, for eksempel. Mangel på utdanning, og generelt ha mye bedre tilgang til mulighetene. Og jeg var i Guatemala for ikke så lenge siden, fordi jeg skriver nå en gjennomgang av norske bidraget på altså fredsprosessen. Og en av de mest overraskende ting jeg hørte i Guatemala kom fra faktisk en fra næringslivet, og han sa til meg at for han betydningen av fred var at man, at alle kunne ha muligheter til å være og realisere seg selv. De er selvfølgelig ikke de som driver en svarte kampanje mot Norge i Guatemala. Det er en annen del som man burde kunne alliere seg med. Så i tillegg til, for å bekjempe fattigdom, så trenger man å ha en fungerende statsapparat og fungerende mekanismer og institusjoner for omfordeling av inntektene og noe solide skattesystemer. For ellers det hjelper ikke å bare produsere masse penger og tjene masse penger hvis det ikke kommer de fattigste til gode. Så for det andre så tenker jeg at internasjonale retningslinjer er nødvendige for å sikre at investeringer i privat sektor i utviklingsland ikke skader lokalbefolkningen, og for at prosjektene ivaretar rettighetene til spesielt sårbare grupper. Og da snakker man særlig om kvinner og urfolk. Men, og det er det som jeg har lært veldig mye av å studere Environmental Impact Assessments, er at retningslinjene må alltid tolkes i konteksten. Så det vil si at det er ikke nok å vite at man, det er ikke sånn at man skal gå og ha en sånn checklist av ting som man skal gjøre, men man må forstå den konteksten hvor investeringen skal skje, og selvfølgelig klare å komme i dialog med lokalbefolkning og med andre i samfunnet hvor investeringen skal skje. Jeg tror det var i 2008, men Kjell kan korrigere meg, men så kom disse FN-retningslinjene for næringslivet og menneskerettigheter, og de baserer seg på tre prinsipper, og det er å beskytte, respektere og behandle. Og disse retningslinjene er rettet både mot næringslivet og mot stater, og de bygger på prinsippet om at det er statene som har ansvar for å beskytte borgere mot menneskerettighetsbrudd fra alle, og det inkluderer selskapet, selv om de tjener masse penger. Selskapene har på sin side et plikt og et ansvar om å respektere menneskerettigheter, og offrene må ha tilgang til både juridiske og ikke-juridiske kanaler for å få deres bekymringer behandlet og tas i alvor. Så det er de tre poeng som jeg har. Så, hva trenger man da? Man trenger god kommunikasjon med frivillige organisasjoner og med lokal befolkning, og med akademikere, og med andre som kjenner det konteksten hvor investeringer kommer til å skje. Det andre som er, jeg tror at det er, kan høres litt overfladisk ut, men jeg må si det likevel, og det er at man skal respektere lover og regler. Og veldig mye av det som, av de konfliktene som har skjedd i Guatemala, dreier seg om mangel på respekt av lover og regler. Og da, med regler så mener jeg de uformelle, det er ikke nødvendigvis skrevet regler, men det er en del uformelle regler som er på ufolks samfunn. Så det er ikke at en person må være en som kan ikke bare støtte lokale entreprenører,
men også lære næringslivet, altså hjelpe næringslivet i andre deler av land, hjelpe dem å lære om gode, de gode praksiser som man har i Norge. Og det har noen guatemalanske aktører fra privatsektor var på besøk her i Norge, og har besøkt Norfund. Og så, ja, de hadde noen kommentarer om hvordan det inntrykket de fikk. Men poenget mitt er at vi står i en veldig privilegiert situasjon til å gjøre en endring i måten private aktører oppfører seg, og i å også gi muligheter til andre, andre private aktører. Og da mener jeg med private aktører så er alt som ikke er offentlig. Så trenger jeg tenker på også små bedrifter, ikke den eliten som Gustavo snakket, bare de eliten som Gustavo snakket om. Så det er det jeg har å si, og jeg kan ta noen flere poeng etterpå. Takk for det, Mariel Støen. Da er vi til og med litt før tidsskjema her, så det blir bra. Jeg har notert meg at Kjell Roland har fått et par utfordringer på veien. Gustavo Jeskas sa jo blant annet at Norfund stod i fare for å fremme en utviklingsmodell som ikke kom folk flest til gode. Eksportdrevet form for kraftmarked og så videre. Og at man gjorde en for dårlig analyse av partnernes etiske standarder, så vidt jeg kan. Så her er et par utfordringer. Siste punktet var vel også Marielle inn på, tror jeg. Ja. Vær så god, Kjell Roland. Takk for det. La meg først starte med å si, dette er litt som å komme hjem. Altså, jeg var medlem av lag, men det er på 70-tallet. Jeg har vært på arbeidsbrigade på Kuba i 74. Så derfor er det litt som å komme hjem. Det er også litt som å komme hjem og høre litt på argumentasjonen. For det er noe med at det er ikke, jeg synes det liksom ikke er helt på høyde med vår tid. Jeg har noen plansje, for jeg tenkte jeg skulle først prøve å si litt om hva Norfund egentlig er. Og den første av disse, den som var budskapet i Addis Abeba i 2015, da man diskuterte fremtidens bistandsfinansiering. Hva var hovedbudskapet i Paris når man diskuterte fremtidens finansiering av klima? Et gjennomgående tema. Begge steder så var det bastante budskapet. Ikke en sidebudskap, men hovedbudskapet var: vi lykkes ikke med å bekjempe fattigdommen i verden, og vi lykkes ikke med å løse klimaproblemene hvis ikke vi klarer å mobilisere privat sektor og investeringer. Helt bastant. Og hvorfor er det sånn? Jo, det er fordi man ser seg rundt i verden og ser på hva som har skjedd de siste par ti årene, da mellom 600 og 700 millioner mennesker er løftet ut av absolutt fattigdom. Hva har gjort det? Økonomisk vekst og investeringer utenfor. Så jeg synes Gustavo på en måte kommer litt skrått og litt rart inn i forståelsen av hva er som skal til for å få til utvikling og fattigdomsbekjempelse. Men jeg kommer litt tilbake til det etter hvert. Si litt om hva Norfund gjør. Altså, vi er et ektefødt barn av bistand. Vi er satt opp, vi har 20 års jubileum i år. Vi skal investere for å skape arbeidsplasser, økonomisk utvikling og vekst. Og det gjør at vi er veldig geografisk fokusert. I hovedsak, disse søylene viser hvor mye vi har investert i Latinamerika, ca. 4 milliarder. Men i første rekke så flytter vi pengene gradvis mot Afrika, økende fokus på Afrika sør for Sahara og noen land i Sør-Øst-Asia. Og så gjør vi energi. Så gjør vi finanssektor, altså banker og mikrofinans, og gjerne leasing.
så gjør vi food and agri, altså landbruk og matvarekjeden. Det gjør vi bare i Afrika, ikke i Mellom-Amerika. Og så gjør vi ganske mye investering i små og mellomstore bedrifter via investeringsfond, altså private equity fond for de som kan disse varene. Og så poenget om Mellom-Amerika, som er temaet i kveld. Vi har et kontor i Costa Rica. Ingen nordmenn, ingen ekspert rekrutterer lokalt. Fordi vi er helt overbevist om at skal vi lykkes, så må vi kunne partnerne våre, forstå kulturen, forstå hvem vi jobber sammen med. Altså veldig mye av det som vi for seg har vært etterlyst her. Vi tror vi er ganske gode på, vi bruker mye tid og ressurser på det, og dette lokale kontoret er viktig i den sammenhengen. La meg også så si at Latinamerika er, eller Mellom-Amerika er, et vanskelig sted å være. Vi har hatt diskusjoner i styret om vi skal slutte å investere i Latinamerika og Mellom-Amerika, og flytte alle penger til Afrika og Sør-Asia. Og noe av det er jo de dilemmaene som er knyttet til disse ekstremt spesielle samfunn med noen små familier, altså Honduras fem familier, eller hva det er for noe, som styrer disse, som har styret til samfunnet, som har makten, har pengene. Vi er en investor. Og da må jeg litt forklare hva det betyr, fordi jeg tror noe av uenigheten her i kveld er vel kanskje knyttet til hva er rollen vår. Altså, vi investerer på kommersielle vilkår, vi skal tjene penger. Vi skal alltid finne partnere å gjøre det sammen med. Gjøre det aldri alene. Vi kommer ikke der å ha noen pekefinger til regjeringen i landet, at der må gjøre sånn eller sånn. Vi kommer ikke dele strømmen til de eller de kundegruppene. Bygger vi kraftverk, så er det for å hjelpe landet å bygge et kraftsystem. Politikken, fordelingspolitikk og skattepolitikk og all den type ting, det er altså UD og Norad og Norge mener noe om det. Vi er en investor som skal opptre ryddig og ordentlig i de investeringene vi er i, og har ikke det som oppgave. Og kan heller ikke ha det. Ingen vil investere med oss med sånt mandat. Og så litt til dette tallet, disse 4 milliardene. Mye av det er vannkraft i Sør-Amerika. I løpet av det neste året så kommer vi til å selge all vannkraft. Brasil, Chile, Peru. Flytte alle pengene til Afrika. Og spørsmålet er hvor mye som blir igjen i Mellom-Amerika på sikt. Det er et åpent spørsmål. La meg bare si litt om hvorfor er det slik at både på klima og på Addis Abeba, på utviklingskonferansen, så var man så overbevist om at investering og næringsliv er viktig. I akkurat samme grunnen til at arbeidslinja har vært i et 100 år i Norge, har vært den felles grunnlinjen i norsk politikk. Skape arbeidsplasser, skape eksport, gjør at du kan, slik at landet kan importere det man har brukt for. I våre samlet sett er det ca. 380 000 ansatte i våre bedrifter, altså på tvers av kontinentet. Vi har investert ca. 20 milliarder kroner. Vi leverer strøm til 25 millioner mennesker i de land som vi er i. Disse bedriftene vi har investert i betalte i fjor 8,6 milliarder kroner i skatt til disse regjeringene de er i. Vi er veldig opptatt av at bedriftene skal opptre ansvarlig og betale skatt der de er. Og de gjorde innkjøp for 22 milliarder til lokale underleverandører. Altså, ganske store ringvirkninger over tid. Og som jeg sa, på en måte så samles nesten hele utviklingsagendaen rundt arbeidsplasser. Jobs, jobs, jobs. Arbeidslinja. Altså det som på en måte alle partier i Norge i et 100 år vært enighet om. Det er ingenting som er viktig, og ikke minst for hvis du går 50-80 år tilbake når vi er fattige. Altså hvis du går tilbake til 30-årene, der som utviklingsmessig sett ligner på en del av disse landene. Ingenting var viktigere enn arbeidsplasser. Absolutt ingenting. Og alt det vi gjør, direkte investeringer, indirekte, skape et fornuft eller et fungerende elsystem, alt dette dreier seg om å skrive og investere i banker og mikrofinans, er å legge til rette grunnlaget for økonomisk vekst nedenifra i disse landene. Men vi har ikke ansvar for inntektsfordeling. Vi opptrer på ansvarlig ryddig vis. Vi skal være en ansvarlig investor.
Og det betyr at de bruker masse tid på å forstå hvem er partnerne. Så hvis det, men altså, sørger for at det er ingen som er svartelista, hvis det er folk som har tette politiske forbindelser, finner ut hva er de forbindelsene. Er det slik at de er rike fordi de har klart å bruke sine politiske forbindelser til å berike seg? Da er svaret nei. Altså, vi bruker veldig mye tid på det. Så var vi litt inne på i stedet, så dette med UN Guiding Principle. Jeg tror det var for 2011, men det er ikke så viktig. Altså, vi følger lokale lover. Og så er det et globalt rammeverk som heter IFC's altså retningslinjer. IFC er Verdensbankens privatsektorarm. Dette er blitt etter hvert det internasjonale fellesplattformen for banker og investorer, hvordan man opptrer i ansvarlig lokalt. De følger vi. De har tatt opp i seg hele UN Guiding Principles, og menneskerettighetene, og ILO-kjernekonvensjoner. Altså, alt det prøver vi også å skrive inn i avtalene våre, så er vi i vanskelig land, så jeg skal ikke si at ikke det skjer feil i våre prosjekter. Og en feil, la meg si, en av de, du sa vi var inne på Hydro Santa Cruz, et lite 5 megawatt vannkraftprosjekt som vi prøvde å starte i 2011. Der gjorde vi en feil. Hva var feilen? Jo, de som har vært inne og gjort det de kaller due diligence, en grundig, altså disse forundersøkelsene for å finne ut skal vi gjøre investeringen, de har ikke plukket opp at dette var urbefolkningsområdet. Og vi har en politikk, mind you, vi har en politikk, vi investerer ikke i området med urbefolkning. Fordi ILOs konvensjon 169 er i alle praktiske formål ikke håndterbar i mellomverket. Så vi investerer ikke der, så vi skulle ikke gått i investeringen i dag igjen, og vi vil aldri gjøre det fremover. Og dessverre, spør du meg, gjelder det nesten alle av våre tilsvarende investeringsfond i Europa. Fordi at det blir så konfliktfylt, og det er så vanskelig å finne, bli enige om prosesser og hva som er tilstrekkelig og riktig og fornuftig konsultering, for det får man bare ikke til. Fikk det heller ikke til i dette prosjektet. Vi er helt ute av det, vi har fått pengene tilbake. Vi, i dette tilfellet gav vi et lån. Men altså poenget, det var en arbeidsulykke hos oss. Vi skulle ikke gått inn i prosjektet. Så kan vi gå i mye mer detalj om hvordan vi jobber. Hva som er standarden. Jeg sier vi er veldig opptatt av å forstå hvem er partnere. Og da er på en måte noe av paradokset i land som Honduras. At hvem er det som kan være partner for oss? Jo, det i veldig ubehagelig grad så er det en bitte elite av familier som har rulet disse landene i lang tid, for det finnes en altfor liten middelklasse som kan være partner. Og da igjen, altså, vi er en investor. Vi investerer helst ikke under 5 millioner eller 40-50 millioner kroner i et prosjekt. Vi kan ikke reise frem og tilbake mellom Norge og noen bittesmå lokale bedrifter i Guatemala. Det gjør vi via, eller Honduras, det gjør vi via fond i den grad vi gjør det. Men vi må finne noen partnere som er i stand til, altså, som selv har noe kapital. For vi er aldri alene. Vi tar opp maksimalt 35% av egenkapitalen i et prosjekt. Så noen må ta de andre 65. De pengene må jo finnes. Og i disse landene, på grunn av historien, og på grunn av ulikheten, og på grunn av den måten makt er skrudd sammen på, så er det veldig vanskelig å unngå at du investerer med folk som er en del av disse elitene. Det er et av dilemmaene som gjør at vi hadde en diskusjon i styret i fjor. Skal vi slutte å investere? Skal vi gjøre som bistand? Bistand holder på å trekke seg tilbake, tradisjonelle bistand fra Mellom-Amerika og Latin-Amerika. Skal vi følge med? Foreløpig har vi sagt at vi bør ikke det. Vi skal prøve å gjøre mer på fond, vi skal prøve å gjøre mer på finansinstitusjoner. Mikrofinans, for eksempel. Men da igjen, det har ikke blitt tatt ut, det kommer sikkert senere. Vi har investert i en bank som heter Ficosa.
som har blitt kritisert blant annet, for det har lånt ut penger til en stor palmoljeprodusent, som det for øvrig i dag stod i Financial Times, får en rettssak mot Verdensbanken, fordi at Verdensbanken har lånt penger også til den palmoljeprodusenten. Og da er kritikken også, men vi skulle ikke investert, eller vi skulle ikke lånt til Ficosa, slik at de kunne sette opp et låneprogram hos små og mellomstore bedrifter, for det viser seg at Ficosa også lånt penger til denne palmoljeprodusenten. Nå viser det seg at i den banken så var det noe med systemene der på miljø og sosiale forhold som ikke var på plass. Det er kommet på plass. Men vi kan jo ikke ha det ansvaret. Altså, vi må sørge for at det er veldrevne banker som opptrer ordentlig ansvarlig innenfor landets lover. Men at vi skal ha ansvar for hver enkelt av alt det en sånn bank gjør, det er det samme som skjer. Vi kan ikke gjøre det. Altså, hvordan skulle vi kunne låne ut til mikrofinans hvis vi skulle sørge for at vi ikke ga lån til familier der mannen slo kona? Altså, poenget er at vi må forstå hva er rollen vår. Vi er en investor. Vi skal investere med gode banker som er i stand til å bidra til økonomisk utvikling i bredden i de landene. Vi gir ikke bort penger. Vi går ikke del ut strømmen til de fattigste av de fattigste. Vi hjelper dem å bygge et strømsystem. Ingen land har sluttet å være fattige uten å ha hatt et velfungerende strømsystem. Hvordan de da blir rike og inntektsfordelingen i landet, det beklager jeg, det går utenfor det som vi er i stand til å ha mye innflytelse på. Takk for det, Kjell Roland. Da er vi ferdige med de lange innledningene, og vi har faktisk lagt inn noen minutter pause. Så vi starter opp igjen. Det står egentlig her 10 over, men jeg får til 5 over, siden vi faktisk har tatt inn litt på 10. 5 over 8, så starter vi opp igjen med en paneldebatt, som vil bli fulgt av spørsmål fra salen. I mellomtida, eller like før 5 over 8, så regner jeg med at de øvrige panelistene også vil sette seg her. Det er slik at panelistene vil få, de som ikke har holdt innledningen foreløpig, vil få 3 minutter hver til å holde en kort innledning de også. Mens de som allerede har uttalt seg, de vil fortsatt få lov til å sitte i panelet, men ikke få noen ny innledning. Ok, vi møtes igjen 5 over 8. Thank you.
er taus, Thank you.
Norfunds rolle som utviklingsaktør var altså hovedtema i dag. Og søkelyset skal særlig settes på Norfunds retningslinjer for investeringer, er det blitt sagt. Med oss i panelet har vi jo da, i tillegg til de tre som allerede har holdt innledninger, Andrew Kremlund, veiperspartiet De Grønne. Også bakgrunn fra bistandsbransjen. Mathias Slettholm, internasjonalt ansvarlig i Kristelig Folkepartis Ungdom. Og vi har Lars Haltbrekken, stortingskandidat for Sosialistisk Venstreparti i Sør-Trøndelag. Velkjent fra miljørørsla også, for de fleste. Og til slutt har vi Jonas Odnøy Holmqvist, som er daglig leder i Foreningen for internasjonale vannstudier, FIVAS. Vi kommer da til å følge denne rekkefølgen på de fire sistnevnte. Krogen Slettholm har opprettet til de tre partirepresentantene først, og
organisasjonsrepresentanten fra Vivas til slutt. Dere får da i første omgang 3 minutter hver, før vi åpner opp for en ikke-styrt en debatt som ikke er oppdelt i tid på samme måte. Ja. Først, Andrew Kroglund. Yes, tusen takk. Veldig hyggelig å være her. Jeg har selv hatt gleden av, når jeg jobbet i utviklingsfondet, å besøke prosjektet i Guatemala. Og det var jo et land som det gikk an å være stolt av å være nordmann i den forstand at mange kjente til Norge og den bistand vi hadde gitt i form av fasilitering av fredsprosessen i sin tid og fredsprisen og så videre. Latinamerika er jo selvfølgelig en sosialt utfordrende del av verden, som dere kjenner. Denne store champion for folkelige bevegelser, Evo Morales, har jo også, skal vi si, løpt rett på problemer når det gjelder for eksempel forhold til lavlandsindianerne i Amazonas, når han forsøkte å gjennomføre noen infrastrukturprosjekter. Å få til sosial endring og drive frem prosjekter er komplisert. Og det er det også når vi driver med bistand. Bistand er også komplisert. Jeg har selv selvfølgelig vært med på mange gode prosjekter, og selvfølgelig en god del dårlige prosjekter. Og særlig de prosjektene hvor vi har forsøkt å få til arbeidsplasser, bedrifter og så videre og så videre. Stort sett veldig vanskelig. Derfor så må jo det være en av grunnene, tror jeg, at det er et slags tverrpolitisk opplegg rundt at Norfund ble født i sin tid, og at de er nå nærmest, skal vi si, ungdommer da, 20 år på baken. Det er jo ingenting i forhold til mange bistandsorganisasjoner. Og at det er noen sånne dysfunksjonelle eventuelle sider som kan rettes på, det er helt klart. Og da tror jeg at denne type setting som det her er veldig fint. Og det er også en del av den nordiske, norske modellen, at vi har god støtte til organisasjoner som også driver med politisk påvirkningsarbeid. Og selv om både Fremskrittspartiet og Høyre har forsøkt å kutte i for eksempel støtten til informasjonsvirksomheten, så har heldigvis mellompartiene, ikke minst KrF, til å sørge for at den ordningen forblir sterk. Og det er viktig fordi ingen av oss har alle svar når det gjelder hva er det som fører til sosial endring som funker. Det som er bra med Norfund og den norske modellen er at Norfund er selvfølgelig, som de sier, helt enige at de skal underkastes strenge krav, nemlig OECDs krav til næringsliv, FNs egne, Verdensbankens, og så videre og så videre. Det skal være prior informed consent, det skal være menneskerettigheter, og det skal være addisjonalitet. Altså, Norfund må vise at deres investeringer kommer på toppen og utløser andre ting enn da andre ville ha gjort. Norfund har hatt evalueringsrapporter som har sagt for cirka 1,5 til 2 år siden at de var ikke gode nok til å forklare verden utviklingseffekten av det de gjorde. Det har jeg forstått at Norfund har forsøkt å gjøre noe med. I fjor, under Arendalsuka, så lanserte de da en egen rapport på dette med utviklingseffekter. Sånn som jeg har lest den rapporten, så sier den mye interessant og viste at organisasjonen institusjonen har lært underveis. Og så er det selvfølgelig da, som Kjell Roland har vært inne på, ting de har gjort som burde kanskje ha vært ugjort, men jeg tror Norfund er inne i en prosess hvor de er lærevillige, og det er viktig at vi i organisasjonene og i partiene da er med og hjelper til med. Takk. Takk for det, Andrew. Neste mann er da Mathias Slettholm fra KrFU. Takk for det. Det er fint å være her og kunne representere ungdommen. Jeg mener at Norfund er et veldig viktig redskap i norsk utviklingspolitikk, fordi det fokuserer på langsiktighet. Det er svært viktig at vi får langsiktighet i hvordan vi driver norsk bistand. Verdensbanken har regnet ut at de neste 25 årene så trenger vi 600 millioner nye jobber bare for å holde arbeidsledigheten på samme nivå som i dag. Det er store utfordringer knyttet til hvordan vi klarer å få helt nye kull inn i arbeidsmarkedet, og da tror jeg at Norfund er en av mulighetene. Ved at man driver med investeringer,
ved at vi gjør bistand på en annen og kanskje ikke så tradisjonell måte, så kan vi få en bedre utviklingspolitikk som helhet. KrF lanserte i fjor denne utviklingsmeldingen, Verdivalg og veivalg i en ny tid, og der fokuserer vi nettopp på dette med langsiktighet. Vi ønsker å styrke Norfund. I dag får Norfund omtrent 1,5 milliard i årlige overføringer. Det er omtrent 5%, litt under 5% av det norske bistandsbudsjettet. Det er store penger, og det går til en hel rekke forskjellige tiltak. I begynnelsen så startet Norfund med å kunne investere i fornybar energi, i vannkraft, sammen med Statkraft, så startet man noe som heter SN Powers i 2002. Siden det så har Norfund også utviklet seg i en retning som KrF er litt uenig i, ved at de har fokusert mer mot gasskraftverk i enkelte land. Og det er sånn at elektrisitet og økonomisk vekst henger veldig tett sammen. Det er viktig å ha stabile rammer for næringslivet, sånn at man faktisk kan drive. Men KrF fikk med Venstre til at regjeringen i 2015 sa at Norfund ikke skal investere i gasskraftverk. Det er veldig viktig. Det betyr ikke at gasskraftverk i seg selv er ille, men vi skal ikke bruke norske bistandsmidler, som jo er det Norfund er, til å investere i gasskraftverk. Og så er det bare sånne prinsipper som må ligge til grunn. Det er at vi må klare å skape bærekraftig vekst i lokalt næringsliv i landet sør. Og bistanden som går til privat sektor må være addisjonell. Det er Norfund veldig flink til. I tillegg så må all norsk bistand være ubunden og uavhengig av norske interesser. Det er et tredje viktig prinsipp som Norfund til dels fyller opp. Det kan jeg komme tilbake til senere. Takk. Takk til Slettholm. Ja, Saltbrekken er nesten. Takk for det. De største miljøkonfliktene som vi har vært vitne til i Norge har vært knyttet til energiutbyggingsprosjekter, og da bør man ikke bli veldig overrasket over at sånn er det også i store deler av verden ellers. Enten det da er snakk om retten til naturressursene, eller det er snakk om konsekvenser for lokalbefolkning eller andre utfordringer. Men hvis vi skal klare å løse den klimakrisen som vi står foran, så er vi helt avhengig av at rike land som Norge bidrar med mye penger til fornybar energiutbygging i utviklingsland. Hvis ikke, så klarer vi ikke å holde temperaturen under temperaturstigningen under kontroll. De siste 3,5 årene så har det vært kuttet ganske dramatisk i bevilgningene over det norske statsbudsjettet til fornybar energiutvikling. Støtten til småskala energiproduksjon har vært langt mer enn halvert med den sittende regjeringen. Det eneste som har økt noe har vært bevilgningene til Norfund. Dette betyr også da at støtten til den energiproduksjonen som når de fattigste aller mest har vært skadelidende. Vi er nødt til å øke den, men vi mener også at Norfund er et redskap for fornybar energiutbygging i fremtiden. Vi deler helt orden den kritikken Kristelig Folkeparti kom med i forhold til den gasskraftsatsingen som vi så i Norge. Men vi er nødt til å legge noen viktige prinsipper til grunn for den satsingen for å minimere og helst unngå konflikter når det skal satses på energiutbyggingen. Bare ta noen av de prinsippene. For det første, det må selvsagt skje i tråd med både menneskerettigheter og urfolks rettigheter. Det må også skje i nær dialog med og respekt med de lokalsamfunn som berøres, og man må også sikre at disse samfunnene nyter godt av ringvirkningene og av disse prosjektene, og at det ikke er ting som flyttes ut av
lokalsamfunnene. Og så må man i tillegg ikke bare tenke klima, men man må også tenke andre miljøkonsekvenser i forhold til naturmangfold. Og en ting som burde vært selvsagt, men som dessverre ikke er det, er at dette må skje uten at man fra rike land sin side krever retten til tilsvarende økte utslipp her. Det gjør vi ikke for Norfunds prosjekter, men vi ser jo at det er et stadig press for en sånn kvotetenkning også innenfor den satsingen. Ja, jeg tror jeg avslutter det. Da er du ferdig. Da er man på 10-minutterslista, er da Jonas Holmqvist. Takk. Som sivilsamfunnsaktøren i rommet, eller på, i panelet, det er vel kanskje flere i rommet, så er vel jeg en representant for de, Kjell Roland ofte omtaler som, de som er uenige i alt. Sist hos Norad forrige dag. Vi har kanskje følelsen litt innimellom at vi er uenige i alt, men vi er jo ikke det. Så da må jeg først bare ha sagt at selvfølgelig er vi enige i at privat sektor er kjempeviktig for å skape utvikling. Og at, hører du deg nå? Hva er det? Jo, men jeg er bekymret på tolkingen. Jeg tror ikke at alle får tolking når vi ikke snakker inn i mikrofonen. Da skal jeg snakke i mikrofonen. Privat næringsliv er en forutsetning for utvikling, og mange av de selskapene Norfund er involvert i, gjør positive ting og bidrar til samfunnsutvikling. Det er helt åpenbart. Og så er det jo sånn at vi også vet at en god del av de selskapene Norfund er involvert i, har negative konsekvenser. Og det er ikke lett å si samlet sett om de negative konsekvensene som vi har dokumentert mange steder, og de positive konsekvensene som Norfund delvis dokumenterer, hva som er summen. Om vi har for store negative konsekvenser, eller om vi har overveiende positive konsekvenser. Og så er det jo ikke sånn heller at vi alltid vet om de selskapene Norfund har penger i, investert eller gir lån til, hadde gjort det samme uten Norfund sine penger. Der vet vi at i en del av disse selskapene så skjer det positive ting fordi at Norfund er inne, helt sikkert på grunn av Norfund. Men i veldig mange så vet vi det ikke. Kjell Roland vil kanskje tenke at det er flesteparten av disse selskapene hvor vi vet det skjer positive ting på grunn av investeringene, mens folk står utenfor ikke er like sikre på det. Og så er det litt problematisk når Kjell Roland vasker seg på hendene og sier vi er en investor, og da kan ikke vi ta ansvar for, som jeg forstår deg, bredere samfunnsutvikling, inntektsfordeling. Dere sier at dere har ansvar for økonomisk overskudd, og så rapporterer dere på noen andre ting som arbeidsplasser og strømskap, som dere sier er viktig for samfunnsutvikling. Men dere tar et skritt tilbake og sier utover det kan ikke vi gå inn i hvordan samfunnet skal utvikles. Vi var med på en rapport med danske konsulenter som gikk gjennom hvordan alle de skandinaviske, det vi kaller utviklingsfinansinstitusjoner, sånn som Norfund, de er søsterorganisasjoner i Sverige, Finland og Danmark. Hvordan de jobber. Nå er det 30 sekunder. De sier at Norfund ikke viser godt nok hvordan de oppnår effektene sine, at det å ha tydeligere strategier for hvordan det de gjør, enten det er å skape arbeidsplasser eller skape strøm, skal bidra til utvikling, vil styrke den positive effekten av Norfunds innsats. Takk for det, Holmqvist. Da er vi ferdig med de korte innledningene og åpner opp for en debatt hvor hele panelet kan delta. Jeg vet ikke om Kjell Roland har noen kommentarer innledningsvis til de nye utfordringene han har fått. Slik jeg tolker det, så er det jo et spørsmål her om
Hvor sterke krav kan man stille til Norfund? Hvor grundige forundersøkelser er det rimelig at de kan foreta og så videre? Og Roland selv var vel inne på spørsmålet her om hvor langt man kan gå i å styre og hardt, altså slags ikke-innvandringsholdning. Du vil kommentere på det, Ken. Altså, du snakker om mottaker, vi har ikke noen mottaker. Noen har snakket om støtte, vi drept med noe støtte. Altså, vi investerer på lønnsomme vilkår sammen med partnere, som også investerer med kommersielle formål i å utvikle energiprosjekter eller skape små og mellomstore drifter. Sånn at man må flytte mindsetet fra bistandsverden. Der vi kommer med noen penger og sier sånn og sånn og sånn, det er den type prosjekter vi driver, og da er betingelsen sånn og sånn. Hvis du skal, altså, det er noe for å prøve å få gjøre bildet. For de som har lest historier, og det er ikke de fleste her, så hadde vi altså i Norge for 50 år siden, Industribanken, Fiskerbanken, Landbruksbanken, det tekniske utviklingsfond, altså diverse instrumenter for å tilføre kapital til næringssvake sektorer, til kapitalsvake sektorer og næringssvake områder i Norge. Når vi da klarte å få til en fiskeforedlingsbedrift i Lofoten på 50-tallet, så var det en kjempeseier når den var lønnsom etter noen år, og faktisk gikk videre på egen hånd. Foredlet fisken, ansatte folk, betalte lønning og betalte skatt, og drev på ansvarlig vis. Ingen i Norge var i tvil om at det var utvikling. Og det er det vi driver med. Og derfor er det slik at, og jeg synes Jonas, i for det, for å ta litt det du sier, vi klarer ikke å fortelle de positive og de negative konsekvensene. Jeg fortalte om 382.000 positive mennesker som får jobb på lønn. Hvis du spør dem, så er ikke de i tvil på hva utviklingen er. Men, hvis vi kunne over tid skape 300.000 til, så er det utvikling. Og vår rolle er ikke å drive samfunnsutvikling. Vår rolle er å drive lønnsomme, veldrevne bedrifter som betaler skatt og opptrer på anstendig vis, følger lokalt lovverk, følger det internasjonale, altså UN Guiding Principles, som er FNs regelverk, eller OECD, alt dette ligger, som jeg sa, innbefattet i noe som heter IFC-standard, så vi følger med, ikke så vidt hva det heter. Når vi klarer å drive lønnsomme bedrifter, som følger det, altså, som er lønnsomme, og vokser over tid, ansetter flere folk, leverer strøm, eller produserer mat, så er det utviklingen, det er det som er vårt mandat. Og mer enn det er det ikke meningen at vi skal gjøre. Vi ber jo ikke norsk næringsliv løpe rundt og drive politikk i lokalsamfunnet. Altså, ingen ville satt pris på at Røkke skulle løpe rundt og drive, noen synes han driver litt politikk. Det er ingen som mener at Røkke skal drive politikk rundt i Lofoten. Sånn skal ikke vi heller. Det er det politikere og institusjoner i disse landene skal gjøre. Det er ikke vår jobb. Ok, da er det Mariell Støen. Ja. Det er litt slett om. Takk. Kjell har fått for mange spørsmål. Men jeg har lyst til å si at for å investere så gir han liksom til å investere litt. Jeg er enig med han at Norfund skal ikke drive med samfunnsutvikling. Men da må det være noen andre som gjør det. Og når man har en bistandspolitikk hvor man skal satse alt på bare en linje, så blir det vanskelig å drive med de andre ting som Norfund ikke skal gjøre. Og så tenker jeg at det er veldig interessant det han sier om arbeidslinje og altså Norges utvikling, av det, altså hvordan dette samfunnet kom til der hvor vi er nå. Og så man da kan ikke leve med at parallell med arbeidslinje, så var det også at man
styrke sivilsamfunnet og institusjonene, både for omfordeling og for deltakelse fra folk. Så det blir, jeg tror at det kommer ikke av seg selv, altså det at man investerer i prosjektene, det garanterer ikke at det blir en samfunnsutvikling, og det er derfor at den norske bistandspolitikk må ha de to sidene for at det skal ha den beste utviklingseffekt. Det er det jeg mener. Jeg er helt enig i det, men bare minner om 96% av budsjettet går til de andre tingene. Jo, men da har norsk bistand trekket seg fra Latinamerika, og Norfund er der, og da blir det en litt sånn dystopisk. Ok, slett opp. Ja, men det er liksom ikke, da må du adressere noen andre enn oss. Altså, da er det Stortinget og KrF og andre som sier at sånn, der vi gir på til pengene sine. Ja, altså det høres ut på Kjell Roland som han driver en privat business, men det er altså bistandsbudsjettet Norfund finansieres over. Derfor synes jeg det er viktig å stille noen andre krav til Kjell Roland enn til Kjell Inge Røkke. Det synes jeg er ganske tydelig. Og så er det som har bare blitt nevnt tidligere med utviklingseffekter, som er veldig vanskelig, og det er jo et problem som, hva skal vi si, bistanden har generelt. Man skryter jo av på en måte at man har skapt 382.000 arbeidsplasser. Spørsmålet er jo selvfølgelig hvor mange arbeidsplasser hadde blitt skapt av helt private selskaper hvis Norfund ikke hadde vært det. Det er det man må stille spørsmål om. Altså, hva er det addisjonelt som Norfund har bidratt med? For hvis private selskaper i Afrika, i Latinamerika kunne skapt de samme arbeidsplassene, da er jo de 1,5 milliardene som vi gir til Norfund over bistandsbudsjettet hvert år helt overflødige. Og så har man et lite ansvar for hvordan man opererer også. Og Norfund har investert ca. 40 av 130 investeringer skjer via det som jeg kaller skatteparadis, og det som Kjell Roland sikkert kaller tredjelandsinvesteringer. Det er også problematisk fordi at vi driver med bistand, så vi må ha den globale agendaen. Selv om på kort sikt så kan det være slik at businesser fungerer og går oppe fordi at man hjelper til via skatteparadiser, fordi der er det tryggere lovverk. Men på lang sikt så er det noen problemer knyttet til at vi for eksempel i Tanzania har skatt for utvikling som noen driver med, for da hjelper å bygge opp skattesystemet i landet. Og så har vi Norfund der som da investerer via Mauritius, altså de går sammen med selskaper som er etablert på Mauritius fordi at det er tryggere for dem. Jeg synes det skurrer litt, og den politikken er ikke samstemt, dessverre. Takk. Kroglund? Ja, jeg er veldig enig i det som Slettholm her sier. Altså, for halvannet år siden så kom jo dette stortingsdokumentet Sammen om jobben, som da drar noen retningslinjer for norsk næringslivssatsing i utviklingsland. Og der pålegges det jo da krav og fordringer til hvordan norsk næringsliv skal oppføre seg når de skal tjene penger i utlandet. Oljefondet vårt er jo underkastet etiske retningslinjer og kommer sannsynligvis til å bli brukt mer politisk i fremtiden når det gjelder kampen for å få stoppet klimaendringer. Samstemt utvikling er nevnt, og det er klart at Norfund som får sine penger da via Utenriksdepartementet og bistandsbudsjettet kan jo selvfølgelig ikke fri seg fra den fordringen som ligger på dette med bærekraftig utvikling. Og jeg hører hva du sier, jeg skjønner at du ikke kan gå inn og intervenere, men det ville vært interessant å høre noen tanker rundt dette med tydelige strategier på eventuell synergi mellom Norfund og norsk bistandspolitikk, Norfund og andre norske investorer. Hvordan kan vi sikre at Norfund er med og gir ikke bare en minstelønn eventuelt, men kanskje til og med en levelønn for de som jobber i bedrifter som får finansieringen sin via Norfund, for eksempel? Holmqvist. Ja, jeg må kort tilbake til åpningsinnleggene her, for Hero Santa Cruz i Guatemala ble nevnt, og du sa, Kjell, at det var en feil, og det er jo glad for at jeg sier nå. Og så sa du samtidig at dere hadde en policy om å ikke investere i urfolksområder. Og det er jo litt rart, for i Guatemala så er det jo urfolken nesten hele landet. Og FIVAS hadde møter med Norfund vinteren 2012, rett etter at investeringen var skjedd, før de største konfliktene blomstret opp, hvor vi snakket om vanskelige forholdene
mellom økonomisk elite i Guatemala og urfolk, og denne spesielle casen. Og det var da ikke noen signaler fra Nordfund om at Nordfund ville ettergå dette, eller at det var strenge krav til konsultasjoner, fordi at risikoen i prosjektet var for lav. Så det at det har policy om å ikke gå inn i urfolksområder, var sånn jeg forstod det, noe som er kommet etter dette. Var det sånn at det hadde før det, men bare ikke brukte de? Ok, Roland, du vil kanskje kommentere det med en gang, og i tillegg kommentere på Kroglunds spørsmål her om mulige synergieffekter mellom Norfund og Norsk Bistand og andre aktører. Hydro Santa Cruz har vi fra 2008 eller 2009 hatt en linje. Vi investerer i området der, ILOs konvensjon nummer 96 befolkning kommer til anvendelse, fordi at det er så umulig å håndtere disse konsultasjonsprosessene. Og det betyr jo i et land som Honduras at vi nettopp kommer til å gjøre noe særlig energi i Honduras. Nå har vi gjort, hvis jeg ser på litt ro, at det er noe sol til områder som ikke, altså som ikke er berørt av, altså det ikke er noe særlig befolkning. Så det er på en måte operative linjer, derfor var det glapp til det den gangen, og det er det egentlig bare å beklage. Til synergien med resten av bistanden, og litt tilbake til Lars, jeg er helt enig med beklagelig at jeg kutter såpass mye i bistandsbudsjettet, ikke på oss, men på Norads energi. Det Norad gjør på energi, vi har et veldig, veldig godt samarbeid med Norad, særlig på energi. Vi jobber helt sånn hånd i hanske med å bygge ut energisystem både online og off-grid. Vi har også nå gjort nylig igjen en investering i et selskap i Afrika som prøver å bygge ut off-grid, altså distribuert solenergiløsninger for å se om man får det til. Det har vi slitt med tidligere, det er vanskelig å finne kommersiell modell som fungerer. Så her tror jeg på disse områdene, særlig på energi, også på en del andre områder, så er det veldig godt grunnlag for bredt samarbeid med bistand. Vi har veldig godt samarbeid med ambassaden ute på det vi gjør i de fleste land vi er inne i, og blant annet bruker mye tid å konsultere med dem om politiske og andre rammemessige forhold som vi bør være opptatt av. Så la meg også si, det var også, nei, det var du, Mathias, var inne på det med at det ikke, altså vi skal være radisjonelle, altså vi skal tilføre mer kapital, skape mer arbeidsplasser. Vi er å lage noen sånne krystallklare, kontrafaktiske bevis på at hadde ikke vi vært det, så hadde ikke andre vært det, eller så ville andre gjort det eller ikke. Det er ofte vanskelig. Dette er skjønnsspørsmål. Altså, mine mandatet vårt er altså at vi skal investere på kommersielle vilkår. Vi skal tjene penger. Vi skal investere alltid med partnere. Og når vi er inne på eiersiden, så tar vi normalt ikke mer enn 35%. Det vil si 65% andre eiere må være med. Og da kan vi ikke gå noen steder alene. Og noe av det vanskeligste vi gjør er jo valg av partnere, finne partnere som først og fremst som kan det denne industrien skulle være, men som i tillegg deler våre standarder i helse, miljø og sikkerhet, og jobber på en ansvarlig måte i forhold til lokalsamfunn. For energiprosjektet er veldig enig, også det du sa, Lars, det her er det, altså i nesten alltid i sånne energiprosjekter så er det viktig å finne måter å sørge for at en del av fordelene også åpenbart kommer lokalsamfunnet i områdene til gode. Elektrifisering eller arbeidsplasser eller hva det er for noe. For det er en måte å bygge langsiktig robusthet rundt prosjektene og skape generell forståelse for at dette er en viktig del av utviklingen som også kommer folk i nærheten av prosjektene til gode. Jeg tror det kanskje var viktigst nå.
Ja, da er neste mann Gustavo Iescas. Ok. Siden Gustavo kommer, for bare en oppklaring. Vi har investert i Globeleck. Altså, Globeleck i Mellom-Amerika er ikke vi inne i. Vi er inne i. Vi kjøpte en annen del av Globeleck, som bare er i Afrika sør for Sahara, sammen med vårt engelske søsterfond. Men de eier ingenting i det som er særlig vind i Mellom-Amerika. Ok. Gustavo, jeg vet ikke om du er beroliget av det du har hørt så langt, selvom du fortsatt har noen bekymringer. Bueno, gracias por la última aclaración, porque en la página de Norfund aparece como que se invierte en Globeleck, no en Globeleck África, digamos. Y bueno, para aprovechar, me parece interesante, o sea, ¿cuál es la categoría de indígena que se está utilizando acá? Porque si estamos diciendo que Norfund no va a invertir en pueblos indígenas, el África subsahariana no está considerada como pueblos indígenas. Y si es así, estamos hablando de que solo va a haber una inversión norte-norte, o eso, o incluso de que aquí no se va a invertir con el pueblo Sami. Yo creo que aquí lo que está de fondo es que se dice de que los pueblos indígenas generan mucho conflicto y que hay poca sensatez. Yo creo que este es el verdadero meollo del asunto. Estamos ante un choque de modelos de desarrollo. Se está entendiendo que los pueblos indígenas per se son conflictivos. Y eso es bastante delicado. Y lo otro, ¿cómo saber si Norfund, porque se hacía la pregunta, ¿cómo saber si se está dando ese dinero a un hombre que golpea a su esposa? Ese era el ejemplo que se me quedó grabado. Pues contraten investigadores sociales. Yo por 30,000 coronas te puedo averiguar si estas inversiones están yendo a parar a manos de personas que contradicen los principios éticos de Norfund. Solo para poner un ejemplo, en Guatemala le están dando dinero a gente que importa armas, ¿sí? Le están dando dinero a gente que está implicada en otra clase de ilícitos, le están dando dinero, podría dar nombres, pero no sé si va a dar tiempo, y igual tal vez ustedes los conocen, pero directamente contigo sí lo podemos hacer. No es pagar una investigación social para saber quién es tu contraparte, no implica que te quedes sin dinero si estás manejando grandes millones de coronas. Y, no. Ja, først og fremst tusen takk for den avklaringen når det kommer til Globeleck, fordi at på hjemmesiden til Norfund så står det nemlig ikke spesifikt at Norfund kunne investere i Globeleck Afrika. Så ja. Så jeg vil gjerne først og fremst spørre hvordan er det man kategoriserer urfolk? Dette her er veldig interessant i denne debatten her. Fordi at hvordan definerer dere da folk sør for Sahara? Er de ikke urfolk? Vil det da si at Norfund kun vil ha nord-nord-utveksling? Vil det også si at Norfund ikke kan investere her, blant den samiske befolkningen i Norge? Vil dette kan høres ut som man ser på urfolk som en potensiell konflikt, og man ser på det med lite sensibilitet. Egentlig det vi står overfor her er en kollisjon mellom to modeller for utvikling, hvor man ser på urfolk som et problem fordi at de er konfliktive, altså de er kranglete. Så du stilte, det var noe som satte seg fast i hodet mitt, og det var det eksempelet du ga. Hvis vi låner penger til familien, hvordan kan vi da forsikre oss om at ikke faren i familien slår kona si? Jo, jeg kan godt, hvis du vil, få 30,000 kroner, gjøre et studie for det. Så kan vi finne ut om investeringene til Norfund, hvilke konsekvenser de har, og hvem er det de rammer. Så kan vi se om det du sier stemmer. Fordi at i Guatemala, gjennom Norfund, så gir man faktisk penger, man investerer penger som også driver med på med import av våpen, som også driver på med ulovlig aktivitet. Jeg skal ikke nevne navn her, det vil jeg kanskje ikke gi noen mening, men med det, direkte etterpå, så kan jeg godt gi det. Jeg kan navne de folkene jeg snakker om. Så når du snakker om det å gjøre analyser i forkant for investeringene, altså det å forstå samfunnet, så virker det som her finnes det penger for å faktisk kunne gjøre de analysene, og det vil være flere som er mer enn villige til å gå inn og se på investeringsforholdene. Lo último,
y esta es un poco más extensiva a toda la mesa, porque como que hay la idea en toda la mesa de que es necesario, para frenar la contaminación ambiental, invertir en energía limpia. Pero les quiero hacer una pregunta general, o sea, ¿cómo tú puedes invertir en energía limpia cuando el destino de la producción eléctrica sigue siendo para empresas mineras que contaminan los ríos con cianuro? Es que aquí es donde también está la contradicción. Eso se lo pregunto a toda la mesa, porque todos han dicho y mencionan la palabra energía renovable y energía limpia, pero hablemos del destino de la producción. Si hablamos del destino de la producción eléctrica, estamos hablando del modelo de desarrollo que queremos construir. Så det siste jeg vil si, og dette har blitt nevnt veldig utbredt blant hele dette panelet her, så dette her går til hele panelet, og det er denne ideen om disse miljø, denne miljøsituasjonen vi står overfor, altså de store kambiosklimatikos, altså climate change, og det at veldig mange her snakker om miljøvennlig energi, fornybar energi, men hvis man snakker... Ja, ren energi, fornybar energi. Så her, men her må vi ikke, kan vi ikke bare se på hva slags energi det vi produserer. Vi må se hva er det energien blir produsert til. Hva er det vi skal bruke energien til. Og det går i veldig stor grad for eksempel til gruvedrift, som bruker giftige stoffer, brent sånn cyanid. Cyanid er på skå. Som kan forgifte igjen vann, eller som forurenser. Så dette spørsmålet går til hele bordet, altså alle panelene her. Når dere snakker om denne rene energien, denne fornybare energien, så snakker vi også om en utviklingsmodell hvor vi skaper energi for å kunne drive for eksempel med gruvedrift. Nå vet jeg ikke om alle i panelet kan ta seg tid til å kommentere på dette. Vi begynner å gå mot slutten av møtet, men... Marielle Støen har bedt om ordet, og så har jeg satt opp Kjell Roland etter dette, fordi han har fått noen direkte utfordringer. Haltbrekken ser jeg også der borte. Greit. Marielle Støen. Ja, takk. Altså, jeg synes det er veldig uheldig hvis Norfund har bestemt seg for å lære å investere i områder hvor det er urfolk, fordi det faktisk er mulig til å få til gode prosjekter, uten konflikter, og det er eksempler på det i selve Guatemala. Så det tenker jeg at hvis Norfund hadde vært litt mer åpen for å få i dialog med både akademikere og organisasjonene, så kunne de lære veldig mye av de tingene vi vet, og vi har lært for lang tid. Så tenker jeg at dette at det er litt som altså jeg tenker at det, man kan se på det som konstruktivt, men jeg tror ikke man hadde gått veldig nøye i konteksten når man ikke var klar over at det var så stort sett urfolk overalt i Guatemala. Og at, at det tror jeg kan man ikke, da kan man ikke si at man har gått veldig grundig i å forstå konteksten. Da har jeg Roland først på tallista, deretter er det fire andre som har tegnet seg, og der tror jeg vi må sette strek hvis vi skal få tid til noen spørsmål fra salen til slutt. Så vær så god, Kjell Roland, deretter Haltbrekken. La meg starte med litt med urfolk. Altså ILOs konvensjon 169 som beskriver hvordan prosjektet som berører urbefolkning skal håndteres, hvordan det skal konsulteres. Der har vi kommet til en konklusjon at sannsynligheten for at dette går helt galt i Mellom-Amerika og Latin-Amerika er alt for stor, så vi gjør ikke det i disse områdene. Hva gjør vi da i Afrika? Jo, Afrika ser det litt annerledes ut, mest fordi at denne konvensjonen blir ikke så konfliktfullt, og det finnes vel heller ingen land i Afrika der de demokratisk valgte styresmaktene mener at de skal gjøre skille på stammer, si at noen stammer har forrettigheter for andre. Sikkert derfor, nå er det noe tema noen steder, altså blant annet til vi bygger ut for tiden den største vindparken i Afrika, 300 megawatt, ved Lake Turkana,
i Kenya, der er det et tema som er kommet opp, så det kan komme til å endre seg, men det har ikke vært slik. I Asia, altså vi bygger vannkraft for tiden på Filippinene. Filippinene har urbefolkning, som også er anerkjent av myndighetene som urbefolkning. Men en stor forskjell på Filippinene er at Filippinene har et lovverk som beskriver på en forståelig og detaljert måte hvordan slike konsultasjoner skal skje, og med hvem man skal konsultere, og at når man har gjort det, så på et tidspunkt så har man gjort det som forventes, og da er det mulig å gjøre beslutninger, og poenget er at det ser i praksis ikke ut til å være tilfelle, det er helt uforutsigbart i de fleste land i Mellom-Amerika, så derfor gjør vi ikke prosjekter som berører urbefolkning i Mellom-Amerika, men vi kan gjøre det andre deler av verden. Så det er litt dette med å slå kona mitt på en grad som følger, altså vi investerer i mikrofinans eller i banker. Og da er vi veldig opptatt av at disse bankene de skal drives på en ansvarlig måte. De skal følge noe som heter Know Your Customer, altså de skal vite hvem kundene deres er. De skal ha anti-money laundering, altså et system for å plukke opp forsøk på å renvaske penger. Så det er et ganske rigid system som skal være til stede om hvordan en bank eller mikrofinans driver. Så poenget er at vi har blitt kritisert, som jeg sa, i en bank som heter Ficosa i Honduras, som har lånt ut til en bedrift som har blitt kontroversiell. Jeg tror ikke det er noen tvil om at det er svært kritikkverdige forhold. Og der var mitt poeng at det ikke er mulig for oss som investor å insistere på noe annet enn at disse bankene skal følge høy standard på disse områdene og følge lokale lover. Og hvis det er slik at det loves ut ulovlig virksomhet, så ville vi anmeldt det dag 1 umiddelbart. Selvsagt skal det ikke lånes ut til ulovlig virksomhet. Men for oss i detalj å skulle forholde oss til hver enkelt utlån, og det var da poenget mitt for å illustrere med mikrofinans, skulle vi forsikre oss om, eller hvordan skulle man forsikre seg om, at ikke en mikrofinansinstitusjon låner ut til en familie, småbønder, der forholdet mellom ektefellene ikke er som det skulle ønsket, altså for eksempel brukerhold, at alle skjønner at det er ikke meningsfullt å si at vi skulle ha en sånn rolle. Så vi må definere veldig tydelig hva er rollen vår, og hva slags standard bør man følge, og det gjør vi, og der det ikke skjer, og i dette ene spesielle prosjektet i Ficosa, så er det grepet inn, og der får vi håpe at ting blir bedre. Men det, altså, poenget mitt var å prøve å forklare rollen vår. Jeg tror jeg lar det være overlatt til litt andre og svare på dette med energi til gruvedrift og andre ting. Så kan man bestemme hva elektronene skal gå til, men det er overlatt til andre å ta seg av det. Ok, Haltbrekken, der etter Sletton. Takk for det. Jeg tror ikke først og fremst de enkelte energiutbyggingene som avgjør om det blir gruvedrift eller ikke, men det er etterspørselen etter de ulike produktene på verdensmarkedet. Og når det gjelder miljøstandarden på veldig mange av de gruvene som vi ser, så er den helt elendig. Og der er det all grunn til å kritisere også Norge, fordi at Norge er med på å presse den miljøstandarden nedover ved å tillate de billigste og mest miljøødeleggende løsningene for sine egne gruver i Norge. Og hvis man da skal kunne klare å konkurrere med de norske gruvene på verdensmarkedet, så må man knipe inn på kostnadene, og da gjør man gjerne det på arbeidsvilkår for gruvearbeidere og på miljøstandarder til gruvene. Men jeg tror ikke det er ikke energiprosjektene som avgjør om gruva blir bygd ut eller ikke. Det er etterspørselen som gjør det. Og så er det jo også da, igjen tilbake til det som jeg sa innledningsvis, noe av det viktigste vi kan være med på å gjøre fra norsk side, er jo å sørge for energitilgang for de fattigste, og det er off-grid, det er desentraliserte løsninger, og det er der det har blitt kuttet dramatisk
over det norske bistandsbudsjettet de siste årene. Ok, da er det Slettholm, det er et Kroglund. Ja, jeg synes det er fornuftig å satse på fornybar energi, at Norfund konsentrerer virksomheten om fornybar, og ikke bare holder i gasskraftverk, som jeg synes er en mer skremmende utvikling. Men så er det en liten ting til som er problematisk. Da jeg begynte på utviklingsstudiet på Blindern i 2010, så var det en veldig positivitet knyttet til sånne såkalt foreign direct investment, at man hadde god økning på det, at mange selskaper fra nord ble med og investerte i land i sør og skapte mange nye prosjekter, som også skapte arbeidsplasser. Det ser vi at har snudd litt de siste årene, og nå er det mye mindre vilje til å investere i fattige land. Det betyr at det er mye vanskeligere å skape arbeidsplasser. Det er en kjensgjerning. Sånn at det er vanskelige prosjekter man er inne. Jeg synes Kjell Roland gjør en kjempegod jobb, og han har selvfølgelig en vanskelig oppgave her i kveld. Men man kan også se på en måte at hvem som tjener og taper på et damprosjekt, et vannkraftprosjekt, kan være litt ulike folk. At urfolk selvfølgelig må ha rett til land, men samtidig så må mennesker ha elektrisitet og folk ha arbeid. Så det er veldig mange dilemmaer knyttet til sånne utviklingsprosjekter som er vanskelig og det er komplisert. Det finnes på en måte ingen lette løsninger. Fordi hvis det da blir som det ser ut som det gjør, at Norfund trekker seg ut, jeg tror ikke nødvendigvis man skaper noen flere arbeidsplasser av den grunn. Så dette er vanskelig. Ok, Kroglund, det er et halvst. Ja, nei, jeg slutter meg til det Lars sa om gruvevirksomhet, både i utlandet og her hjemme. Og så synes jo også jeg at det er trist. Jeg har stor forståelse for alle disse dilemmaene som Kjell har legnet opp for oss når det gjelder investeringer i Mellom-Amerika. Og så er det også veldig trist at vi da, både som bistandsnasjon, samarbeidspartner på mange felt, men også som investor, trekker oss ut av et område som, skal vi si, trenger solidaritet på mange felles plan. Mellom-Amerika er ille ute. Smuglerruter, narkotika, bandidos av ulike slag, Trump der oppe i nord, stigende grad av hurricanes og tornados og lavere produktivitet i maisåkeren og i kaffeåkeren. Så derfor vil jeg bare oppmode Kjell og Norfund til å høre hvor mange allierte du egentlig har her i rommet i kveld. Jeg tenker på forskeren Marielle, jeg tenker på folk fra området selv, sivilsamfunnsaktører Jonas her i FIVAS. Ja, de kommer med kritiske innspill, men det er konstruktive kritiske innspill. Og det er gratis mye av det. Snakk om bedriftskonge, altså, for gratis råd. Dere er jo flinke til å ta til dere. Dere har gjort dette på jordbruk og innkalt organisasjonene 3-4 ganger i år og sånt. Og det er del av den nordiske modellen. Der er vi gode. Vi finner løsninger, så kanskje du skal renonsere litt på den der det er så vanskelig, vi trekker oss ut. Kanskje det er håp fortsatt. Ja, jeg skal kort som en oppfølging komme med en oppfordring i det sporet til Norfund og Kjellora om å skaffe seg litt bedre kunnskap lokalt og nasjonalt. For når du sier et lokalkontor i Costa Rica, så er det klart at en investment banker i Costa Rica kan ikke si deg så mye om sosiale konflikter i Guatemala. Det er det veldig mange som kan. Det er ikke så vanskelig å få tak i. Jeg tror Norfund sikkert samarbeidet sitt med ambassade. Ikke bare de som kan privatsekre i ambassaden, men de som kan andre ting også. Og ikke minst alle de andre aktørene som kan urfolk, kan Guatemala, kan Latinamerika. Ok, takk for det, Holmqvist. Det var siste ordinære innlegg fra panelet i kveld. Men gode nyheten er at vi går litt på overtid og innfører en 10-minutters spørrerunde hvor publikum også kan stille spørsmål til alle i panelet. Vær så god, da var det et spørsmål på... Skal jeg gå til mikrofonen? Det kan du gjøre.
Ok, jeg heter Miguel Utreres, også en del av FIVAS, sitter i styret, og jeg er ordfolk fra Chile, jeg er mapuche-indianer, og har jobbet mye i Guatemala. Jeg har to spørsmål. Den første til de politikere i panelen. Jeg tror her er en litt som paradoks. Jeg ser en liten paradoks, og det er at noen gang dere tre her har prøvd å rette litt folk til Kjell og Roland, og han også får bistandspenger. Han insisterer, jeg tror politikere, eller dere må høre på, eller dere må vite den som rider den hest. Fordi det betyder, hvis dere mener at disse bistandspenger må ha noen spesiell rolle i Norfund, og han mener at det at han tjener penger, det er at vi ikke tar seriøst sammen. Så hvorfor skal Norfund få bistandspenger da? Da kan de få næringspenger, men bistandspenger kan gå til bistand. Og hvis bistand har vært mindre i Latinamerika, det kan gå mer, fordi Norfund har ikke lenger mer bistandspenger, og kanskje Roland fortsetter å si det som han sier. Den andre ting er, det første spørsmål, fordi jeg tror det er en paradoks for politikere, fordi dere sitter som at dere blir lojal til og fortsetter å forsvare Norfund, og han er veldig tydelig. Kjell Roland er veldig tydelig på det, så jeg tror dere må også se på dette seriøst. Og ikke drive en dårlig kommunikasjon. Den andre spørsmålet er til selvfølgelig Norfund. Jeg tror her er, når han sier at det er vanskelig å investere i urfolksområder, og han sier også veldig tydelig at det er vanskelig å finne partner som kan være med. Jeg tror problemet ligger ikke å finne, problemstillingen er kanskje er, hvorfor finner ikke dere partner? Og da kommer jeg til en siste som sier sånn, veldig kort. Det er risikabel å ri en blind hest. Men hvis ritteren er blind, da er vi ille ute. Takk for kveldens beste punchline. Samtidig så må jeg be om litt kortere spørsmål av de som gjenstår. Jeg foreslår at de som føler seg utfordret i panelet, det første utfordringen gikk til politikerne, så kanskje de vil gi en kort kommentar til innlegget, deretter var det Nordfront. Det får du. Takk for et godt spørsmål. Det er mange elementer innenfor bistandsbransjen som KrF har vært opptatt av veldig lenge. Men et problem som man prøver å adressere gjennom Norfund er å koble på privatkapital for å skape næringsvirksomhet. Jeg mener at kampen mot fattigdom, den dreier seg i bunn og grunn om å få jobb til folk for å få de siste 700 millionene ut av ekstrem fattigdom, som vi jo skal klare gjennom bærekraftsmålene innen 2030. Da må vi gjøre noe nå, og det må gjøres veldig effektivt. Og Norfund er ett av virkemidlene. Men jeg har også veldig tro på sivilsamfunn. I vår rapport vil vi blant annet øke sivilsamfunnsandelen og sørge for at de får bedre rammevilkår for at de kan bidra til å være mest stabilt i andre land. Og så støtter vi jo alle FN-organisasjonene, og Gavi er et eksempel på hvordan man har klart å redusere barnedødeligheten, mødredødeligheten i verden. Så det er ikke sånn at vi ønsker kun å fokusere på Norfund en viktig brikke. Og Norfund investerer jo alt de tjener, da, sånn at Norfund i seg selv får ikke noe altså profit til seg selv. Alt blir jo reinvestert. Sånn at Norfund tjener på en måte ikke penger i seg selv. Altså, de tar ikke ut penger. Men det er en viktig brikke i utviklingen. Okay.
Kroglund. Ja, jeg er enig i det som sier. Norske bistandsbudsjettet er jo på ca. 33 milliarder. Og det er veldig viktig at det opprettholdes på den nivåen, det er jo ca. 1%. Og så vil det i fremtiden også være veldig viktig hvordan vi da går inn og tør å bruke oljefondet vårt også for å få til mer bærekraftig utvikling. Så var det SVs representant til slutt. Takk. I et land som Guatemala, hvor urfolksmajoriteten lever i ytterste fattigdom og underernæringen er svært alvorlig for de minste ungene, og er blant den verste underernæringen du står overfor i verden, så er det veldig snevert å definere målene med bistandspolitikk som det å skulle skape mellominntektsland. Du er da også nødt til, og det er jo det dagens utenriksminister Børge Brende gjør, og du er nødt til å skape en rettferdig verden også for dem under mellominntekta. De underernærte, og i tillegg til det som KrF sier, som jeg også er enig i, det å utvikle gode sivilsamfunn for å spille på den nordiske modellen som vi har utgått av, det tror vi er viktig. Ok, da går vi videre til den andre utfordringen som kom fra salen, så spørsmålet gikk til Nordfund. Ja, hvis jeg forstod det riktig, så var problemstillingen delvis om det var nødvendig å være lønnsom, og delvis at det var vanskelig å finne partnere. Altså det med lønnsomhet er bærebjelken i bærekraft i næringslivet. Ulønnsomme bedrifter, det er en ulykke for alle lokalsamfunn der de blir skapt, for de går over ende. Og så er det slik at, så derfor er det et motsetning for oss. Til det med partnere, eller la meg også si, og så kan man overlate dette på en måte til markedet, men det er å si at dette gjør ikke markedet, altså det store bildet er at omfanget av investeringer fra vår del av verden til fattigere land, det er på vei ned for tiden, ikke på vei opp. Både i Mellom-Amerika, særlig i Afrika sør for Sahara. Og parallellen igjen til Norge, Industribanken, Fiskerbanken, Landbruksbanken, de ble satt opp fordi at markedet ikke løste det. Fordi at hvis ikke staten kom inn med noen som var villig til å ta noe mer risiko enn det markedet gjør, så ville ikke kommet noe kapital til å utvikle for eksempel fiskeriene i Troms og Lofoten på 50- og 60-tallet. Og til det med partnere, altså, la meg bruke denne Hydro Santa Cruz som eksempel. Altså, hvis du husker riktig, så er det 5 megawatt, ca. 50 millioner dollar, 300 millioner kroner. Noen som kommer med 300 millioner kroner, de finnes ikke i lokalsamfunnet. Men ikke bare kommer de 300 millioner kronene, men de må også kunne bygge og drive vannkraftverk. Og derfor var partneren i det prosjektet var spanske utbyggere av vannkraft, som hadde gjort mye vannkraft i Spania, og som kunne det. Og det å finne de partnere som både kan for eksempel bygge og drive vannkraftverk, og ha kapital, de vokser ikke på trær i et land som Honduras. Og særlig ikke blant lokalbefolkningen. Takk for det, Roland. Da går vi videre blant spørrerne i salen. Jeg har notert meg Per Anestad som den første, deretter kvinnen i grønn. Ja. Per Anestad fra Norsk Folkehjelp. Du, Kjell Roland, du snakket om den norske modellen. Den forutsetter, og det gjorde også alle politikere, den forutsetter at folk snakker sammen. Mellom grupper, mellom interesser. Partnerne til Norfund i Honduras er de som kan stille med 65%. Det er makteliten. Det er partnerne til Norfund.
I tillegg er det sånn at Norfund bare snakker med de som de kan samarbeide med. De snakker ikke med noen andre. Det er politikk. Det betyr at det er denne gruppen som blir styrket. Det er på bistand. Roland snakker varmt om dette. Og skjuler seg bak mandatet. Det er greit det. For det er ikke hans skyld. Det er politikernes skyld. Så derfor er spørsmålet til politikerne. Ikke til Roland. Skal mandatet endres? Hvordan? Det er blandet. Du, som utviklingsaktør så jobber du politisk. Ja, men hvordan skulle det endres? Ja, det er jo et stort spørsmål man må stille da. Jeg tror for eksempel at det nytter ikke å gå inn og jobbe i Honduras hvis du ikke snakker med bondeorganisasjoner, med urfolksorganisasjoner om hvilke typer prosjekter som det er mulig å drive med støtte fra Norfund. Og hvis det er umulig å få til, så må man vurdere andre land der retningslinjene, der rammebetingelsene er helt annerledes enn i Honduras. Ok, en utfordring fra Per Anstad i Folkehjelpa. Han ville at politikerne i panelet skulle håndtere det. Det blir kort, for tiden begynner å gå her. Ja, Kroglund. Ja, nei, jeg hører hva du sier, og det forutsetter selvfølgelig at Norfund kjenner den konteksten hvor de går inn. Og da er det jo veldig viktig at hvis det påvises at de ikke gjør det, og det har jo Jonas her for eksempel sagt at de ikke gjorde i Guatemala, og at de leverte en rapport, og så videre, så du sier det samme, da forutsetter jeg at vi gjør det som du sier, nemlig at vi har en dialog her hjemme, at Folkehjelpa og FIVAS banker på Kjell Rolands dør og sier, hør her, vi har laget en rapport, vi har den og den informasjonen, våre partnere forteller oss, vi må sette oss ned. Utifra den kjennskapen jeg har til Norfund, har jeg ingen grunn til å tro noe annet enn at Roland og kompani vil si, kom inn, vi snakker sammen. Hvis det er feil, så må det frem. Ok, er det andre som vil kommentere det? KrF har jo skrevet om denne problematikken i sin alternativ utviklingsmelding, så det er kanskje... Ja, altså, jeg er absolutt ikke noe Latinamerika kjenner. Jeg skal være så ærlig å si at jeg aldri har vært i Latinamerika. Men det er jo sånn da at hvis problemene blir for vanskelig for Norfund, så trekker de seg jo ut av Latinamerika, og så vidt jeg forstod på Roland, så er det jo det som er i ferd med å skje. Og vi i vår alternative utviklingsmelding vil generelt ha en konsentrering om bistanden til Afrika sør for Sahara, der vi må intensivere for å få de siste 700 millionene ut av fattigdom. Men det er veldig komplisert. Jeg tror også at Kjell Roland på en måte er åpen for å endre på det, og at det ikke er sånn at han bare snakker med eliten og ikke tenker på urfolks rettigheter. Det synes jeg er litt sånn, det tror jeg blir litt for enkelt. Men det er klart, det er høy ulikhet, og han må jo ha partnere som kommer fra et visst sikt av befolkningen for å investere. Men da er jo alternativet, han ikke investerer, og Norfund er ikke i Latinamerika. Jeg er ikke sikker på om det er noe bedre, men det blir jo konsekvensene. Ok, da tror jeg vi sier at det var svar på det spørsmålet. Vi rekker i hvert fall ett spørsmål til her. Vær så god. Muy buenas noches. Yo soy una mujer indígena de Guatemala. Estoy muy emocionada de estar en esta noche y especialmente hablando de los pueblos indígenas y de la energía, que es un recurso muy importante para el mundo, no solo para los pueblos indígenas. Uno es que yo quiero hacer dos comentarios y quiero hacer una pregunta. El comentario es que a mí me impresiona no nos vamos a desviar en trabajar en contextos desafiantes, ¿verdad? O sea, los seres humanos somos complejos, los pueblos indígenas no somos exentos, pero yo quiero decirles que
En Guatemala hemos hecho más o menos, Gustavo, 80 consultas donde han participado, donde hemos participado más o menos 1.5 millones de personas, manifestando democráticamente nuestra voluntad de sí a un proyecto o a no un proyecto como las industrias extractivas. Entonces nosotros estamos abiertos a discutir, no estamos en contra del desarrollo, estamos abiertos, pero respetando los mecanismos legales, tanto de Guatemala como los mecanismos internacionales. Lo que está pasando en Guatemala es que incluso se están violando marcos legales internacionales. Y eso creo que para Norfolk es muy importante, porque Noruega es signatario de varios de esos acuerdos internacionales a favor de los derechos colectivos de los pueblos indígenas. Otro, creo que sí, salirse es la manera más fácil. Creo que es una salida, es una respuesta fácil. Yo creo que es necesario ver las consecuencias. La inversión en Hidro Santa Cruz ha dejado heridas muy grandes, muertes de personas, presos injustamente por más de 2 años. Yo creo que también hay que ver formas de resarcimientos, porque nosotros vivimos una guerra y vivimos un continuo de violencia. Creo que aquí hay responsabilidades éticas y políticas y no digamos sociales. También les quiero contar que yo participo en una alternativa, soy parte de una alternativa de producción de energía limpia a pequeña microescala, donde hay acceso, un ejercicio de un derecho a la energía, porque la energía es un derecho humano. Y les quiero contar que haciéndolo de la mejor manera es posible. Nosotros estamos, podemos compartirles información donde ha sido posible acceder a la energía, usar en beneficio, en nuestro beneficio, los recursos naturales disponibles en Guatemala y donde los pueblos indígenas los hemos cuidado por muchísimos cientos de años, ¿verdad? La oposición no es solo porque oponernos, la oposición es porque no estamos siendo beneficiados de ese recurso que se está produciendo en Guatemala, ¿verdad? Nosotros hay formas de hacer. Quisiéramos tener un diálogo con Norfolk para que conozca esa alternativa en una zona de departamento de Guatemala donde el 95% es población indígena. Hay una alternativa que se está generando, administrado por los pueblos, por las comunidades, bajo las reglas democráticas de las comunidades. Entonces estamos viendo que sí es posible, ¿verdad? Se puede hacer, porque sabemos también que las mega hidroeléctricas tienen impactos ambientales. Mitt navn er Føre, jeg er en urfolkskvinne fra Guatemala. Det er veldig stort for meg å være her. Jeg kjenner mange følelser, spesielt når det snakkes om energi og energiproblematikk. Dette her er en viktig ressurs, ikke bare for oss, men for hele verden. Så jeg har noen kommentarer, og jeg har et spørsmål. Og det som jeg er veldig urolig av når jeg hører her, da, det er hvordan man blir redd for å jobbe i områder der hvor det er en utfordring å jobbe, der hvor man opplever problemer, der hvor man opplever konflikt. Man må tørre å møte utfordringer, fordi at vi mennesker, vi er komplekse. Og det er ikke sånn at å jobbe med urfolk skulle være noe mer ekstraordinært enn andre folk. I Guatemala så har vi hatt 8 konsultasjoner hvor mer enn 1,5 millioner mennesker, 1,5 millioner urfolk har deltatt. Dette her er en demokratisk manifestasjon, en demokratisk deltakelse, hvor vi har hatt muligheten til å si ja eller nei til gruveselskaper eller vannkraftverk på våre territorier. Vi er åpne for å diskutere. Og det er veldig viktig at man respekterer de lokale reglene. Og det er også veldig viktig for Norge spesielt, siden Norge har stått i bresjen også for urfolks rettigheter på internasjonalt nivå, at det er viktig at Norfund og også norske aktører vet at man bryter urfolks rettigheter i Guatemala. Og vi tror heller ikke at det riktige løsning er bare å dra derfra. Det er viktig også å se på konsekvenserne. Hvis vi ser på konsekvenserne av Norfund sine investeringer,
Når vi snakker om vannkraftverdig idrett som til krus, så snakker vi om folk som har blitt drept, folk som har blitt skadet, vi snakker om folk som har blitt fengslet. Hvem er det som skal gi de folkene der oppreisning? Hvem er det som skal rydde opp i dette etterpå? Og nå snakker vi om et land som har vært gjennom en hard og lang borgerkrig, hvor nettopp rettsprosessene å gi oppreisning etterkant av brudd på deres rettigheter er en del av prosessen. Så det er veldig viktig. Og i en del av et prosjekt med mikrovannkraft, så ja, det er mulig å produsere energi som også er en menneskerettighet, og gi denne ressursen, hvordan denne ressursen som er en fordel for alle, også skal være en fordel for dem som bor i områdene. Det er ikke sånn at vi urfolk sier nei til prosjektet bare for å si nei. Vi ønsker å diskutere dem, vi ønsker en dialog med Norfund, og vi tror at det er mulig. Ja. No, solo para terminar de decirles que, bueno, hacer mi pregunta, que me gustaría saber cuál es el porcentaje de la ganancia obtenida por Norfund en el ejercicio fiscal 2015, para no ser, porque 16 todavía no hay. Y lo último es agradecer al pueblo noruego por la solidaridad que ha tenido con Guatemala por muchos años. Gracias por eso. Veldig kjapt, hvis Norfund kan si hva de tjente i 2015, kanskje ikke 2016, siden de ikke har de tallene enda. Og så helt til slutt så vil jeg gjerne si takk til det norske folket som alltid har stått side om side i solidaritet med folket i Guatemala. Ok, da avrunder vi med en liten oppklaring fra Kjell Roland til slutt. Vi er nå 17 minutter på tid, så jeg er dessverre nødt til å sette strek der. Jeg vet det var noen flere som hadde tegnet seg i salen, men sorry, får vi ta en senere anledning. Kjell? Jeg prøver å forklare litt paradoksene om at vi skal investere i noe av det vanskeligste landet i verden. Vi må finne lokale partner, eller internasjonale partner som kan det vi skal. Men på lang sikt så er det et absolutt overlevelseskrav for oss, er at vi er i stand til å forklare norske folk, norske politikere og norske opinion hva vi gjør. Og da er poenget til urfolkningsprosjektet i Mellom-Amerika, kan være helt sikker på at det kommer indianere betalt av noen norske NGO-er til å snakke i Dagblad, og de får oppslag i Dagblad med en gang. Og om de er en, om de representerer seg selv, er det noe flere, umulig å vite. Men vi er helt sikre på at de kommer. Og at det har rettet svinger mot oss. Og kunnskap og innsikt i offentligheten om saken er nær null. Men disse indianernes troverdighet er høy. Så vi kommer til å få dyp kritikk uansett. Og vi har noe sett da. Slik at kombinasjonen av hvor vanskelig det er å håndtere det på bakken, og hvor vanskelig det er for oss å kommunisere det hjemme, det er i og for seg akkurat det samme poenget som Per Arnestad var inne på, at jo, vi må finne